QuickHeat er navnet på Pergo sitt gulvvarmesystem. Det er et såkalt klikk- og pluggsystem som er tenkt at det skal monteres av deg som kunde helt på egen hånd, uten hjelp av elektriker eller andre fagfolk. Det er designet for å gi en økt komfort gjennom gulvvarme. Det er tenkt at det skal legges under harde trebaserte gulv, som for eksempel parkett eller laminat. Det bygger lavt. Kun 9 mm er det du trenger totalt før du legger det nye gulvet ditt. Varmen styres og eller programmeres gjennom en trådløs termostat eller via en mobilapp. Du vil nå snart få se en liten video som viser hvordan du enkelt kan installere dette på egen hånd. Lykke til! Vi starter med å rengjøre underlaget. Rull ut en plastfolie 0,20 mm tykkelse. Legg ut isolasjonsplatene kant i kant. Pass på så de ikke bygger oppå hverandre noe sted. Teip alle skjøter med en teip med god vedheft. Dette vil hindre eventuelle gnisselyder. Rull ut varmefolien og klipp av i riktig lengde. Se lengdeanvisningen hvor du skal klippe. Bruk den vedlagte isolasjonsteipen for å dekke til kobberbåndet på begge sider av folien. Skyv folien i riktig posisjon og koble sammen. Pass på at koblingene sitter godt sammen. Plasser styringsenheten på et egnet sted og koble til den første folien. Plasser gulvføleren på et anbefalt sted under folien. Trykk den ned i isolasjonsplaten så den flukter med overflaten. Ledningen kan foreløpig ligge løst. Skjær ut nødvendig rom i isolasjonsplatene for skjøtekontakter og ledninger. Her er det ikke nødvendig med millimeterpresisjon. Bare pass på at de ligger plant med toppen av platene. Teip nå over skjøtekontakter og ledninger så de ligger på plass. Vi kan nå dekke til hele flaten med en 0,20 mm tykk plastfolie. Start nå systemet på styringsenheten og sjekk at folien blir varm. Undersøk også at alle ledninger og kontakter ligger i riktig posisjon. Nå er alt klart til å montere gulv. Et tips, start med å legge 2-3 rader litt ut fra den første langveggen. Når det er gjort, kan flaten skyves i riktig posisjon, så den holder riktig avstand til veggen. Dette er fint å gjøre ved hjelp av avstandsklosser.